Her video 9 i økonomitemaet i matematikk for 10. klasse. Vi ser nå på utenlandsk valuta. Det vi skal se på i denne videoen, det er hva valuta og valutakurs er for noe. Så skal vi se på hvor vi kan finne valutakursene. Vi skal se på hva valutakursene betyr, og da hvordan vi regner med utenlandsk valuta. Og til slutt litt om vekslingsgebyret. Da begynner vi med å se på hva valuta og valutakurs er. Valuta er et navn på penger fra ulike land. Så når vi snakker om valuta, så er det altså penger fra forskjellige land vi snakker om. Valutakursene, det er hvor mye pengene er verdt i forhold til hverandre. Så for eksempel hvor mye et britisk pund er verdt i forhold til norske kroner. Valutakursene, dem kan man finne på nett på norgesbank.no for eksempel. Og der vil man finne de ferskeste valutakursene. De endrer seg fra dag til dag. Skal vi se litt på hva valutakursene betyr. For euro, pund og dollar, så sier valutakursene hvor mange norske kroner en av den utenlandske valutaen er verd. Så for eksempel, kursen for euro er 7,4065. Da betyr det at 1 euro er 7,4065 norske kroner. For all annen valuta, så sier valutakursen hvor mange norske kroner 100 av den utenlandske valutaen er verd. For eksempel, kursen for svenske kroner er 87,86. Da er 100 svenske kroner verdt 87,86 norske kroner. Så skal vi se litt på hvordan vi regner med valuta. Den formelen som vi bruker når vi regner med valuta, den er sånn her. Kurs ganger utenlandsk valuta delt på 100 er lik norske kroner. Bortsett fra for pund, euro og dollar, da bruker vi denne formelen. Så for euro, pund og dollar deler vi ikke på 100. Da tar vi bare kurs ganger utenlandsk valuta er lik norske kroner. Men for alle andre valuta så bruker vi denne formelen. Og da skal vi se på to eksempler der vi kan bruke denne formelen. Og den formelen bruker vi når vi regner med valuta i alle tilfeller. Da har vi hvor mange norske kroner tilsvarer 150 svenske kroner når kursen er 87,86. Da ser vi her at vi vet kursen, og vi vet hvor mange av den utenlandske valutaen vi skal ha. Så da kan vi bare putte det rett inn i formelen og regne det ut. Så det blir sånn, og regner det ut på kalkulatoren, får vi 131,79. Og da kan vi skrive som svar 150 svenske kroner tilsvarer 131,79 norske kroner. Så skal vi ta et eksempel til. Hvor mange tjekkiske kroner får vi for 800 norske kroner når kursen er 29,292? Da ser vi her at vi vet kursen, og vi vet hvor mange norske kroner det er, men vi vet ikke hvor mange av den utenlandske valutaen vi skal ha. Men vi kan likevel bruke den formelen her, og da setter vi inn x i stedet for den utenlandske valutaen som vi ikke vet. Setter vi opp sånn her, da vi bruker x for tjekkiske kroner. Og så kan vi løse det som en vanlig ligning, multiplisere med 100 på begge sider av likhetstegnet, sånn at vi kan stryke 100 der. Og så deler vi på 29,292. Nå kan vi stryke der, og så slår vi på kalkulatoren 80.000 delt på 29,292. Får vi x er tilnærmet lik 2731,12. Da kan vi skrive som svar, vi får 2731,12 tjekkiske kroner for
800 norske kroner. Og så til slutt skal vi si litt om vekslingsgebyret. Vekslingsgebyr det er et beløp som vi må betale når vi veksler mellom forskjellige valuta. Og det kan være på en vekslingskontor, eller i minibank, eller i en bank, eller andre plasser vi kan veksle mellom forskjellige valuta. Nå skal vi se på et eksempel der vi legger til vekslingsgebyret. Vegard kjøper 200 euro på Gardermoen. Kursen er 7,467, og han må betale 50 kroner i vekslingsgebyr. Hvor mye må Vegard betale? Da er det viktig at vi legger til de 50 kronene når vi har funnet hvor mange norske kroner det er. At ikke vi legger det til euro. Vi får 250 euro. Så da regner vi først ut hvor mange norske kroner 200 euro tilsvarer. Bruker vi den formelen her, så husker vi at siden det er euro nå, så deler vi ikke på 100. Da har vi kursen 7,467 ganger antall euro. Regner vi det ut, får vi 1493,40. Da har vi fått norske kroner, så legger vi til 50 kroner til det. Og får 1543,40. Vegard må betale 1543,40 kroner for 200 euro.